Vi gikk gjennom oppgave 1 og 2 på tirsdagen. Hva syns dere om oppgave 1 og 2? Var det vanskelig? Litt rann. Var det mye å gjøre, syns dere, på de første oppgavene? Litt mye å gjøre. Men hva var dere sitter igjen med da? Hva er dere første inntrykk dere sitter igjen med etter å ha gått gjennom det her? Starten, hvor starter vi hen? Hvilke metoder har vi for starting? Hvilke metoder har vi for å starte en oppgave? Her er oppgave 1A. Tech. Hvor starter vi hen? Vis at oppgave. Bokstaver. Når det er bokstaver som vi skal komme frem til slutt, er hele oppgaven da bare en bokstavoppgave? Ja, da er det bokstaver det dreier seg om. Da kan vi ikke sette inn spesifikke tall. Så hvordan angriper vi oppgave A i prinsipp? Ja, bra. Definisjonen, ja. Og definisjonen, den står her, var oppgitt. Og så, hvordan kommer vi derifra og dit da? Kan vi sette inn for K? Den står oppgitt i oppgaven her. En spesifikk for den bedriften her nå, Møretank, så har de en kostnadsfunksjon som ser sånn ut. En kvadratisk en. Så det var ett startpunkt. Vi starter på definisjonen, så setter vi inn K-en, og så regner vi på. Det var ett startpunkt. Hva slags annet startpunkt kan vi ha? For eksempel det der. Oppgave B. Vis at antall bredere som må produseres per år i bedriften for å minimere tech. Er gitt ved ligning 9. Atter en vis oppgave, men her er startpunktet noe helt annet. Og hva er startpunktet her? Se på fotnotene, ja. Ja. Var det noen fotnoter her da? To. Fotnoter. Anta at den andre deriverte er positiv for x større enn 0. Det vil si tech er konveks, slik at ligning 10 representerer et maksimum. Representerer et minimum, ja, og ikke et maksimum. Med denne antakelsen så behøver du altså ikke utføre andredivisjonstesten av oppgaven. Så det var bare en sånn liten bikommentar. Det gjorde at oppgaven var ikke så omfattende som hun egentlig tenkte å være, men det hjelper oss kanskje ikke i forhold til startpunktet. Det var en god idé likevel å lese fotnoten, men hva er startpunktet her? Ja, det er den vi skal minimere eller maksimere da, som skal deriveres. Så vi skal minimere her tech, og den har sitt minimum. Tech av x er nå. Og den kan se noe sånt ut. Og den har et minimum her. Og hva kan vi si om stigningen her? Det er akkurat 0, ja. Og akkurat det punktet der, det er den x-en som er lik c delt på a. Den er der. Og det er dette vi skal vise. Så her er startpunktet. Minimum av tech. Det er altså tech av x. Den deriverte lik 0. Nå har jeg sett bare en sånn apostrof der nå. Hva jeg skal derivere med hensyn på her? X, ja. Men her er det bare en variabel, så da er det ikke så mye tvil. Der, og så deriverer vi, og så kommer vi frem til den her etter hvert. Stemmer. Det var startpunktet. Ferdig med B. Og der kommer det i oppgave C. Regn ut, bruk ligning 2 og 4 til å regne ut numeriske verdien av 9. Og da skal vi sette inn tall. Det var en egen oppgave det med tall. For A og B,
Det var oppgitt I oppgaven for den spesifikke bedriften Møre Tank. Da det tall, og da det kalkis. Og så litt blotting. Og der har vi grensekostnaden. Og jeg skal igjen en sånn visatt oppgave, og voldsomt da. Og hva startpunktet her? Hva startpunktet her I oppgave E, grensekostnaden? Skal vise ligning 10. Ja, for her startpunktet her for oppgitt grensekostnaden, den den derivert av kostnaden, det kalles grensekostnaden. Og hva gjør vi så? Hva gjør vi nå? Det blitt oppgitt. Oppgitt videre K av x. Lik AX I andre pluss BX pluss C. Den var oppgitt. A'en var oppgitt. Bjørnar var oppgitt og Klaus var oppgitt. Hva gjør vi nå da? Deriverer, ja. Vi ser det nesten med styremetoden. Hvis vi deriverer AX I andre, hva får vi da? 2 AX, ja. Og det ser vi I første leddet. Og hvis vi deriverer Bjørnar X, da får vi bare B og C da. Ja, nesten greide vi det her bare ved styremetoden. To linjer, ferdig. Og så det litt blotting og vise at de skjærer hverandre. Og så det egentlig akkurat samme greia, I prinsipp I hvert fall, bare at nå ser vi på inntekter. Og totalt resultat. Da skal vi vise den. Hvordan den øverste der, hvordan kommer vi frem til den I prinsipp? Hvor startpunktet den der? Startpunktet på totalt resultat. Hva definisjonen der da, eller? Skal vi derivere, eller hvor starter vi den? Vis at bedriftens resultat, totale resultat, gitt ved ligning 12. Ja, det riktig. Vi må finne inntekt minus kostnad. Det helt rett. Og en liten ting til, hvis vi ser her, den må vi ikke glemme. Jeg tror at en del glemmer det, skjønner jeg. Og hva som står på fotnoten her da? 5. Det totale resultatet bedriften fortjener, det vil si inntekt minus kostnad. Totalt resultat av x lik inntekt. Inntekt minus kostnad. Ja, hva inntekten da? Det litt vanskelig, det litt lite steg her. X ganger pris, ja. X ganger P av X. For den var oppgitt I oppgaven P av X. Og kostnad da? Oppgitt. Og så setter vi inn for K, og så setter vi inn for P. Og så to linjer, og så vi I mål. Det var startpunktet der. Man legger merke til en ting. Det sto I fotnota, eller definisjonen står I oppgaven, så startpunktet står egentlig I oppgaven. Så så vi på innbyggerelasticitet I New York. Det mange elasticiteter. Hva slags andre elasticiteter vi har da? Kan dere nevne et par eksempel? Priselasticitet, ja. Den hot. Den den aktuell, ja.
Och vi har många olika elasticiteter, men vi ser att uppbyggningen är det samma. Om det är intäktselasticitet eller priselasticitet eller inbyggerelasticitet, det kan ha något med logistik att göra. Elasticitet. Det kan ha något med ekonomi att göra. Elasticitet. Och det säger något om vad för något. Vad är elasticiteten ett mål på? Mängdändring, ja. Det syns jag var bra. Och så det är ett mål på följsamhet, också ett ord vi faktiskt skulle ha brukt här. Hur följsam är i detta tillfälle här då resetiden på inbyggertalet i New York. Alltså om inbyggertalet i New York ökar lite grann, hur mycket vill det påverka resetiden i form av tuben fyller och sånt ting? Är det väldigt avhängigt av det och väldigt följsam för det eller betyder det inte så mycket? Det är det elasticiteten hjälper oss med. Och här har jag varit snill här och skrivit på en halvnorsk version här. Vad det betyder? Och sånt, när vi ska svara på en uppgåva så regner vi lite på den där. Gång och dela med och så vidare. Så här är definitionen matematisk. Uppgave A är att finna inbyggerelasticiteten. Vad gör vi då? Hur startar vi an? Vad är startpunkten här? Det är rätt det. Här har vi uppgitt definition. Vi har uppgitt definition helt överst där. Har vi uppgitt definition av den elasticiteten vi ska regna ut. Och så tar vi bara den specifika New York-funktionen. Så var uppe i några 23 grejer. Så tar vi den specifika New York-funktionen och tar den in i definition, deriverar tre satsningar och så är vi i mål. Då är det lite derivation. Tolka resultatet. Och tolka resultatet, då har jag varit snill med dere och gitt dere denna funktion. Och då har vi faktiskt velat skriva sådana. Hvis vi ser på fasiten så har vi nästan se hvordan vi har gjort det där. Det skrev vi i tolkning. Dersom innbyggertallet N i New York ökar med 1%, så vill den genomsnittliga resetiden öka med 0,23%. För att vi fann i uppgave A att elasticiteten var 0,23. Det betyder att hvis innbyggertalet ökar med 1%, så ökar resetiden med 0,23%. Och hvis innbyggertalet i New York ökar med 2%, vad vill genomsnittlig resetid öka med då? 0,46. Man är kanske lika grett att bruka en och inte en i. Vi tänker göra livet vanskligare för oss än det är. Okej. Då går vi på uppgave 3. Du jobbar som ekonomiansvarig i Moldegård Maritime Logistics. Detta firma ska investera i nytt datasystem. Det nya datasystemet kostar 300 000 kronor. Kostar 300 000 kronor och ska finansiera med låneupptag. Styret i firma har bestämt att lånet ska tillbakabetalas på 15 år och ränta är 3% i hela perioden. Det var en lycka då att det var sån. Så då har det väl gjort här. Uppgave 3. Då har vi skrivit upp det som är intressant här. Det är K0 som är lånets störelse. Ska köpa ett datautstyr för 300 000 kronor. Och ränta är 0,03. Och N är lik 15. Mer har inte velat skriva ner. Tränger inte något mer. Lite tulligt sagt, andra bara prat och att vi ska förstå uppgaven och
og sette det i en setting. Så gjør vi oppgaven. Oppgave A. Anta at lånet skal tilbakebetales som et annuitetslån. Hvor stort det årlige terminbeløpet K? Og der terminbeløpet K inneholder bare rente og avdrag. Da har vi skrevet annuitetslån, og hva oppgaven her? Hva det vi blir bedt om å gjøre? Finn K, ja. Finn K. Og der K terminbeløp. Finn K. Og da vil jeg at alle skal ta opp formelsamlingen og gi meg et sidetall der formelen for terminbeløpet for et annuitetslån står. Gi meg et sidetall, så skal jeg slå opp på prosjektøren og sjekke om det stemmer. Ok, noen sier 79 og noen sier 84. Jeg prøver med 79 først. K. Stemmer dette her da? Ta og renteformelen det. Den vi skal bruke, eller? Noen sier 54. 84, ja. La oss se på 84. Terminbeløp, ja. K ved annuitet. Det høres rett ut. Ja, og det står også i oversiktet, ja. Bra. Hvor står oversiktet her på side 70? Se her. Her står det nå. Skal vi se. Her annuitet. Ja, vi har ikke formelen her da. Vi har stått bare at det en K da. Og at det hører til her. Så hvis vi faktisk skal se hva formelen så må vi slå opp. Står bare her da. K. Men ok, da går vi tilbake på 84. Ok, hva vil dere bruke? Den øverste eller nederste? Eller er det et fett, eller må vi bruke den ene? Er det det samme? Ja. Hva foretrekker dere? Hvem vil bruke den øverste opp med han? 3, 7, 6, 7 kanskje? 6, 7. Hvem vil bruke den nederste her opp med han? Ja, 20. Da prøver vi den. De like. Men hvordan, da spør jeg litt spørsmål. Hvordan kommer de derifra? Fra den øverste formelen. Og til den nederste. Hva har skjedd? Det var en oppgave, det øvinga. Hvordan kom vi fra den øverste og ned til den nederste som vi ser på prosjektøren? Nei, vi ganger ikke på begge sider der. Da gjorde vi litt annerledes. Er det noen som husker det? Skal vi se. La meg skrive ned den øverste først da, på tavla. Den ser sånn ut. K lik K0 gange, altså veldig viktig med rett nivå på etasjene, R gange, og så kaller jeg bare det her i sånn, 1 pluss R i NT, 1 pluss R i NT, minus 1. Er lik. Der starter vi. Og vi skal komme dit. Hvordan kommer vi derifra? Og dit. Hva gjør vi? Hvordan kommer vi? Starter vi her, og vi skal ende opp der. Hva gjør vi? Ja. Yes, det var helt rett, og det han sa, i gange med 1 over det dyre der, i både teller og nevner. Helt rett. Det han sa, altså, vi ganger den der med
1 delt på 1 pluss r I nt. Og hvis du ganger med et eller annet lurer oppe, hva må vi gjøre da nede? Samme. Dette riktig? Det helt riktig? Det noe jeg har glemt? Ja. Hvorfor trenger ikke parentes der da? For det ganging, ja. Men her trenger parentesen her, fordi at det minus. For det hele det gule dyret der, skal ganges med hele det dyret der. Så her har vi ikke valg når det gjelder en parentese. Ja, hvorfor var dette lurt da? Jep, da den I kjelleren, og den oppe. Og så bruker vi pilmetoden. Den gang I den. Og den gang I den. Hva får vi da? K0 gange. Hva som overlever der da? Bare R. Og når vi tar den gang I den, hva får vi da? 1, ja. Minus. Og tar vi en gule gange 1, så blir det... En gule gange 1. Ja, eller en gule gange minus 1, så blir det minus. Minus den gule. Ja, stemmer det gitt. 1, 2 linja. Dette var I oppgave I øving 5, var det? 6? To linjer, ferdig. Dette og dette det samme? Hva har jeg gjort her da? Ja, K0 var flyttet dit. Det var det smak og behag. Og nå kommer tallet. Først formel fra formelsamling, og så tall. Og da K0 her 300.000 gange renta på 0,03. Delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,03 opphøyd I 15. Hva skal stå her? Så kalkis. Og selv om jeg vet svaret, alle ta opp kalkisen og regne ut dette, for dette forventet I den 18. desember. Ta opp kalkisen og regne ut dette her. Tusen ganger 0,03 delt på det dyret der. Så dem av dere som ikke har sånne, hva skal jeg si, store displaykalkulatorer med etasjer, må dere ha en parentes der da? Noen må ha en parentes der. Andre kanskje trenger det ikke, avhengig av hvilken type kalkis du har, hvis du har sånn stor displaykalkis som viser etasjene. Dette forventer jeg at vi må kunne.
Er det noen som har et svar? Ja, 129, men vel, er det 29,97, da runder vi det opp til 130. Ferdig. 1, 2, 3 linjer. 3 linjer. Hvor mye betales I renter I løpet av lånets løpetid? B. Rente. Hvordan angriper vi den her, I prinsipp? Hvor starter vi hen? Med renteformula. Det riktig. Sant? Renta en definisjon, eller finner vi det I formelsamlinga, eller hvor starter vi hen? Ja, ok. Gi meg et sidetall. Alle ta opp formelsamlinga og gi meg et sidetall. Gå gjerne på innholdsfortegnelsen. Hvis dere går på innholdsfortegnelsen, så ser vi at det har noe med finansmatematikk å gjøre I hvert fall. Så da blir 85. Her, for når I går, så her så renteformen for annuitet. Det står på 85, men det med. Skal vi prøve det da? 85. Rente ved annuitet. Det bare en formel dette her. 85. Rente ved annuitet. R, N, an. Lik. Pam, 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 pam. Side 85. Har vi en tilsvarende renteformel for serie? Ja. Den annerledes, men vi har en formel. K0 gange og så det sånn N gange R 1 minus 1 delt på 1 pluss R I Nils minus 1 har du skrevet det her rett? Dette riktig? Parentes, ja. Det nødvendig her, eller det bare en kosmetisk sak? Ja, det helt rett. Du må ha med for det minus 1. For det ikke bare, K0 skal ikke bare ganges med det dyre der. Det skal ganges også med denne. Og der må den være med. Det pam, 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 minus 1 som skal ganges med K0. Så det helt rett. Nå kommer tala. K0 fortsatt 300 000. Parentes. 15 år ganger renta som 0,03. Delt på 1 minus 1 delt på. Opphøyd I 15. Minus 1. Hva skal stå her? Nok. Det rett. Og legg merke til en ting, et par ting som vi ser en del gjør feil. En ligning har alltid et likhetstegn. Hvis du setter et uttrykk her I løse lufta, da trekker jeg ganske hardt. En ligning har alltid et likhetstegn. Og hvis du bare skriver opp et uttrykk som står her, K0 N gange R, ut I løse lufta, da det I utgangspunktet feil. For en ligning har alltid en likhet. Så noe som lik et eller annet. Så det noen som også tar
R-an er lik, R-an er lik, R-an er lik. Og sånn R-an her, R-an her og R-an her. Det ikke feil. Men det ikke vits å skrive R-an her og her. For R-an starter der. Og så får vi to strek der. Da kan vi liksom bare følge gangen i dette. Og dette er kalkis. Og nå kan dere ta fram kalkis når det regner. Er det noen som får et svar? Sånn. 76.950. Sånn. Er det rett? Norske kroner. Norske kroner. Bra. Ferdig med oppgave B. Du må nok også ha en parentes her, tenker jeg. Der må du nok ha en parentes hvis du ikke har, avhengig av type kalkis du har. Så du må nok ha en parentes der. Altså, den må du også ha. Så det her, nå, det her er tilstrekkelig antall parenteser for en kalkis, tror jeg. Så du trenger ikke ha den når du skriver ned, men noen kalkiser må ha det. Anta at lånet i stedet skal tilbaketales som serielån. Hva blir da det årlige avdraget? Da skal vi gjøre det her ved serielån. Serielån. Finn avdrag. Årlig avdrag. Hvor skal vi starte den her da? La oss si at vi er på eksamen nå, og vi ikke helt vet hvor vi skal starte den. Hvordan vil dere angripe oppgaven, i prinsipp? Hvor vil dere se den? Formelsamlinga, ja. Det var det svaret jeg var på jakt etter. Bra! Da går det på formelsamlinga. Skal vi gå på innholdsfortrengelse, eller? I hvert fall under finansmatematikk, tenker jeg. Vi tipper det ligger under finansmatematikk. Hele greia her er annuitet, så blar vi videre. Hvor er serien her da? Der er serielån. Jeg også har et sidetall. 78. Aritmetisk rekke, serielån. Skal vi se da, har vi en formel for dette her da? Har vi rente? Annuitetslån. Det var voldsomt. Du har ikke med en renteformel der. Ja, det står faktisk der. Ganske jevnt altså på side 78. Der står det faktisk.
Avdrag. Alikonnel på an, för det här var ju poängen då, att serielån. Vad kan du säga om serielån? Vad kan du säga om avdrag i ett serielån? Det är konstant, ja. Vad är det som är konstant här då i ett annuitetslån? Terminbelopp, ja. Det var förskäll. Och då är det här fryktligt enkelt då. 300 000 del på 15 nok. Och det blir 72 20 000 nok. Så här är terminbeloppet 25 000. Och här är avdraget kvart år 20 000. Så det betyder att vi har en hårdare tillbakabetalning här. Här betalar vi hårdare tillbaka. Okej. Det här var ju ganska grett, var det inte? Två linjer. E. Nej, David. Hur mycket betalas det i räntor i löpet av löptid i ett slikt serielån? Ska vi se här. Det. Ränte. Ja, vad är ränta? Hur ska vi angripa den här? Yes, det är helt rätt. Och det han sa var, vi har ju en egen ränteformel för serielån på samma måte som vi har en egen ränteformel för annuitetslån. Och var finner vi han den där serieränteformeln då? Formelsamlingen. Bra. Nu börjar jag lika situationen här. En som kan ge mig ett sidetal. 78. Det var inte så långt undan, nej. Bra. Då tar vi bara formelsamling kolon. Formelsamling kolon. R serie N är lik K0 gånger R gånger parentes. Nils plus en halve. Nu kan vi sätta in tal. 300 000 gånger ränta som är 0,03. Gånger 15 plus 1 halve nok. Och det är kalkisarbete. Och då får vi 72 000. Så hvis vi tar det här som ett serielån, så betalar vi totalt sett 72 000 tillbaka till banken. Hvis vi tar det som ett annuitetslån, så betalar vi i ränta alltså till banken för att få låna i lånet 72 000. Hur mycket betalar vi totalt i ränta för annuitetslån? 76. Hur ska vi förklara det här? Du menar att detta är billigst? Ja, är det egentligen rätt form, rätt sagt att det är billigst? Du betalar mindre ränta, det gör du. Du betalar mindre ränta. Ja. Men det som är saken då, du betalar hårdare tillbaka här nu. Så att hvis du har väldigt mycket pengar, så kan du betala hårt ner på lånet i begynnelsen för att få ner lånet fort. Och då betalar du mindre ränta. Så det är förklaringen här, att grunden till att det här är tillsynlöpande dyrare, eller sagt på en annan måte mer precis, grunden till att ränta här är större, är det att du har behov för att låna pengarna i lite längre tidspunkt. För att du grejer inte att betala tillbaka så mycket till banken i begynnelsen. Du har inte så mycket pengar, och därför så må du betala nästan bara ränta i begynnelsen. Därför så betalar du mindre tillbaka till banken i begynnelsen
Och då låner du mer pengar över lite längre perioder. Själv om 15 år är det samma för bägge två. Man betalar hårdare ner på lånet här nu. Och när du betalar hårdare ner på lånet här så betalar du mindre ränta totalt till banken, 72 000 istället för 76 000. Det här formulerat på en måte då. Kan vi se. Som var sån i formelsamlingen. Nej, i lösningsförslaget. Hvis vi slår upp där och ser förklaring på varför annuitet är större. I starten av lånets tillbakabetalningstid betalar firman mindre pengar tillbaka till banken vid ett annuitetslån än ett serielån. Därmed lånas pengarna längre. Renten blir därför större i annuitetslån. Men det jag också vill ha sagt faktisk, som vi syns är lite bättre formulering då, eller är också alternativ formulering, jag säger. Kan du skriva ner hvis du vil, for det står ikke i fasiten. Vi tar det hardere tilbake. Altså vi gir, selv om vi bruker 15 år, så är det sånn at vi betaler mer tilbake på avdrag tilbake til banken når vi gjør det på serielånssammenheng. Og da blir vi på en måte premiert med litt mindre rente selvfølgelig. Selv om N er lik 15 her, og N er lik 15 her år, så betaler vi hardere tilbake på lånet her nå. Spørsmål. Det her med serielån og annuitetslån, er det greit? Hvis dere skal bruke 20 sekunder på å oppsummere kapitlet, hva er de to typer lån vi har med å gjøre i finansmatematikk i vårt kurs? Annuitet og serie. Så har vi ett sett med formler for det ene, og ett sett av formler for det andre. Hva er det som er fellesnevneren for begge to da? Hvis du har avdrag, terminbeløp og rente. Hva er sammenhengen mellom avdrag, terminbeløp? Terminbeløp, ja. Og rente. Terminbeløp er lik avdrag pluss rente. Det er helt rett. Det gjelder for begge. Annuitet. Hva som er konstant ved annuitet? Konstant. Pam, pam. Og serie. Hva er konstant da? Ferdig med kapittel 6, finansmatematikk. Skal vi ta oss en pause? Ja.